Velkommen tilbake, folkens. Husk å abonner, da. Det setter jeg veldig stor pris på. En annen ting er, ja, nå det fellesjekk igjen, da, som sagt. En rask og effektiv fellesjekk. Legge noe god lukt og noe abbor rundt omkring i disse fellene, som der det behov for det. Og så det bare å traske rundt og så se. Etter hvert, som jeg ser noen spor og sånne ting, så... Ja, ja, men det like spennende hver gang. Så da bare følge med. Men jeg oppfordrer, ta og abonner. Setter jeg stor pris på. Ja, men da gir jeg å stå her og prate tull. Vi må bare gå videre, vi. Nå jeg ned til fellet nummer 1 igjen. Der viltkamera. Husker vi så en, både en rev og en mink som var og trasket her sist gang. Som gravde på baksiden av fellet. Ikke noe fisk igjen. Ja, nå vi ved felle 2. Nå ser... Ja, den har spent opp den, og fisk har jeg jo her. Men jeg kan ta litt... Jeg kan ta litt god lukt. Det skader aldri. Ikke den der. Bruker denne, ja. Fiff opp litt rann. Nei, men du, da går jeg videre. Og sist så hadde jeg besøk av både rev og mink, da. Bort på den der felle nummer 1 her. Så jeg vet at den her. Både reven og minken, så her er det bare snakk om om tid. Så sitter minken der, så håper jeg det samme med at reven går i revbåsen nå, før jaktsesongen er over. Hvis ikke det, så får vi da ta den neste år da, eller etter sommeren, den reven. Så, nei, men du, nå går vi bare videre, vet du. Legg noe mer fisk, tenker jeg, i den fella her borte.
Så her har det også vært noen hundespor, ser jeg her. Skal vi ta opp her og se nå, om det har skjedd noe. Ja. Nei da, som dere ser, fella er fortsatt spent opp. Det er noe, så skal jeg legge noe mer fisk opp her, tenker jeg. Det er noen spor rundt her, da. Da ser jeg minken har gått her. Minken har gått forbi her, og så har den gått opp her. Så har det gått mulig at den har gått i kassa. Men det får vi se, da. Fisken er borte. Klart han kommer jo ikke hit. Så. Ja. Det var snaut. Ser du her også, den har hoppet rundt her. Der er fella, trampeplata, og så har jeg lagt to abbor her nå. Ingen som ser denne nå. Nei. Men som sagt, dere ser jo her. Sporene etter minken gått her. Så har de stoppet her. Så har det sikkert ikke vært noen fisk igjen. Her også. Nei, men vi går videre, vi, vet du. Nei, ja, ja. Dette er litt spennende, da. Det er litt spennende når du ser en del spor rundt fella. Nå har musa vært også spist opp abborren, da. Nei, men du, vi rusler videre. Det er litt kult å gå inn i skaven her, da. For det er så mye spor. Mye harespor. Revespor, minkespor. Der har han hoppet, da. Det er mye av han. I hvert fall spor. Det kan jo være samme haran. Så skal jeg bort og sjekke felle nummer... Vi kaller den nummer tre, vi. Det gjør vi. Og her har vi jo fella, da. Vi går bort og så kanskje legger en fisk oppi der. Den er fortsatt spent opp, det. Ja, det har jo vært noe rundt her, da. Det lover jo bra. Som dere ser, muset har vært her, og plukket med seg. Jeg legger den der, ja. Fisk og fin abbor, som dere ser.
Da er den klar igjen den, vet du. Som dere ser her, så er det spor rundt her. Det har nok både vært ekorn og mink, tenker jeg. For det er litt blandet spor her. Det er ekorn. Litt større bakbein. Men lenger bort her, så, og rundt fella her, så er det mink. Nei, men skal vi se på andre siden her da. Ja. Nei, men vi rusler videre, vi vet du. Så nå har jeg lagt inn fisk her, så vi håper at den kommer igjen. Nei, men jeg ser det at det er mye mus på gang da. Så er det å spise råta. Så jeg lurer på det at jeg skal ta noe sånn finmasket netting, stålnetting, og sperre for maten da, på åpa, sånn at ikke musa kommer så lett til dette her. Ja, nå skal jeg ned og så sjekke de to siste fellene da. Husker dere det at det var mye spor og sånn rundt fellene? Så det blir jo spennende. Samtidig som jeg skal legge inn litt abbor og sånn da. Men det jeg vil si er at kanalen min, det kommer veldig mange nye seere. Så interessen stiger sånn sakte men sikkert. Flere abonnenter får jeg. Så det setter jeg stor pris på. For det er litt sært det jeg holder på med da. Det er jo ikke så store, det er ikke så stor interesse for det da. Det er kanskje bare en liten gruppe som er veldig interessert i dette her. Men allikevel så holder jeg på da. Jeg synes dette er spennende selv. Så gjerne abonner, og så send meg også kommentarer og sånn. For jeg får, innimellom så får jeg noen utrolig konstruktive, gode tilbakemeldinger på ting. Gjør sånn, gjør sånn. Ja, det synes jeg er spennende, og da gjør jeg det. Så prøver jeg litt frem. Det gjør at dette her blir faktisk litt mer spennende enn hva det ikke hadde gjort hvis jeg ikke hadde fått det der. Så, nei, du, vi rusler ned, og så husker vi at jeg flyttet den ene. Husker jeg flyttet den ene fella. Gjorde den. Så vi får se om det har gjort utslag. Det vet man jo aldri. Nei, men vi bare går nedover her, vi vet du, og ser. Ser bra ut den. Ja da. Men jeg ser ikke noe spor her nå da. Så, nei, men jeg lar den stå her. Da er det bare å sette på lokket igjen. Nå er vi borte i den siste fella.
Så får vi se. Om det har vært noe rundt den fella her. Skal vi se. Det var et spor der da. Her. Og noen som har gått over her også. Skal vi se inn her da. Masse fisk igjen her. Litt heller her da. Sånn, jeg har så mye abbor igjen nå, så det er et... Nei, men nå skal jo den være klar, det nå. Så får bare minken komme her, og gå inn i fella her. Så... Ja da. Jeg ser her også. Ja, da har jeg gjennomført den første minkfellesjekken i mars 2023. Ikke noe fangst, noe spor, men fortsatt like spennende. Ja, det. Og så er det jo litt trim også. Fysisk så er jeg litt nede på grunn av kneet. Så sesongen har ikke vært akkurat sånn som jeg planla, men sånn er det jo innimellom. Så jeg henger litt etter når det gjelder mårsjekken da. Men det skal jeg prøve å få utført i løpet av den helgen jeg har. Så, og da er det bare et par fellesjekk til, tenker jeg, så er mårsesongen over. Så, men... Husk å abonnere, folkens, og kommenter. Kjempefint. Da sier jeg tusen takk for i dag. Og så ses vi plutselig. Ha det bra.